så er det jo sånn at hvis, altså i den siste tilgjengelige årsrapporten til Equinor, så står det at man er da engasjert med leiting i 21 land. Og nå hørte vi vel at de skulle ut av Australia, så da er det kanskje 20, kanskje ting har skjedd også på veien siden forrige årsrapport, den neste kommer jo ganske snart. Men så er det jo sånn at hvis alt kull, all olje og all gass som produsentland planlegger å utvinne blir brent, da når vi jo ikke Paris-målene. Det viser rapporten The Production Gap, som blant annet Cicero, Senter for klimaforskning, har vært med på å utarbeide. Du kan komme opp, Bårdland. Og likevel så brukes det altså veldig mye penger rundt om i verden til å leite etter nye ressurser. Og da blir spørsmålet, er det riktig å bruke store summer på dette i den tiden man er inne i nå? Kunne man ha satt de pengene i arbeid på noe som på en måte er det man skal ha når man har løst klimaproblemene? Og forsker Bårdland, du jobber jo også da ved Cicero Senter for klimaforskning, og du skal forklare oss hvor mye olje, gass og ikke minst kull vi har påvist som ikke kan brennes om klimamålene skal nås. Det skal jeg. Så dette blir et lite sprang fra det vi har vært gjennom nå. Jeg har anmeldt boka til om Statoil, så jeg vil absolutt anbefale å lese en fascinerende historie, men det jeg skal snakke om nå er ikke Equinor, og ikke egentlig norsk klima- eller oljepolitikk direkte heller, men mer de på en måte rammene som jeg tenker at disse diskusjonene bør foregå innenfor. Og det denne rapporten som Cicero har vært med å lage, sammen med FNs miljøprogram UNEP, Stockholm Environment Institute og flere andre, har å si om det. Og utgangspunktet her er jo at vi nå har Parisavtalen, som setter et veldig tydelig benchmark for klimapolitikken globalt, i og med målet om å holde den globale temperaturstigningen godt under 2 grader, og tilstrebe å holde den under 1,5 grad. Når vi per i dag er allerede på omtrent 1 grads oppvarming, så er det selvfølgelig en kjempeutfordring. Og det vi vet, og har visst siden Parisavtalen ble vedtatt, er at dagens klimapolitikk og de målene som de enkelte landene har satt for å redusere sine utslipp fremover mot 2030 og 2050, tar oss ikke til en verden der vi begrenser oppvarmingen til 2 eller 1,5 grad. Og dette har vært dokumentert hvert år siden i hvert fall 2013 i en rapport som FNs miljøprogram UNEP har gitt ut, som heter The Emissions Gap Report, altså som dokumenterer da det som de kaller for utslippsgapet. Og det er det som da er illustrert i den figuren her, som er litt sånn kompleks og har litt for mye info kanskje. Men det den veldig enkelt forklart viser er altså avstanden mellom hvordan utslippene må utvikle seg hvis vi skal ha god sjanse for å nå et 2-gradersmål eller et 1,5-gradersmål. Her har de også slengt på et 1,8-grads utvikling. Sammenlignet da med hvordan man kan regne med at utslippene utvikler seg dersom dagens klimamål innfris. Og det er det som da heter unconditional NDC scenario, som er da hvis alle land gjennomfører det som de har lovt at de uansett ønsker å gjøre av utslippskutt under Parisavtalen i disse NDC-ene, altså de nasjonalt bestemte bidragene, som er det man er forpliktet til å melde inn til Parisavtalen. Og så er det noen land også som har sagt at gitt visse betingelser så kan de øke disse målene etter hvert, og da kommer vi på det som heter conditional NDC-scenario. Og det vi ser er at det tar jo utslippene ned i forhold til hvordan de ellers ville ha utviklet seg. Så klimapolitikk virker, men det viser også at det er et veldig langt stykke å gå før vi er nede på den typen utslippsutvikling som er i tråd med et 2-gradersmål. Det er altså dette gapet, disse manglende utslippskuttene, som har vært veldig godt dokumentert. Så vi vet og har visst lenge at på en måte det man kan kalle for planlagte utslipp av klimagasser, altså det som ligger i landenes klimamål og klimaforpliktelser, ikke er i tråd med de overordnede målene i Parisavtalen om 2,5 grads oppvarming som et maksimum. Hva da var på en måte spørsmålet vi stilte oss i denne rapporten som vi har lagd, med planlagt produksjon av fossil energi? Hvordan går det overens med de overordnede målene i Parisavtalen? Og det var da utgangspunktet for den rapporten som kom i fjor høst, som heter The Production Gap, da i motsetning til The Emissions Gap, og som ser på planlagt produksjon av kull og olje og gass.
utgangspunktet for hvorfor det kan være interessant å se på det at det har vært en økende interesse de siste 10 årene, vil jeg si, for å se på hvilken plass produksjonssiden har i klimapolitikken. Altså tradisjonelt, siden Kyoto-protokollen, så har det på en måte vært vanlig å innrette klimapolitikken først og fremst mot etterspørselssiden og forbruket av kull og olje og gass. Men det har blitt mer og mer diskusjon det siste 10 året om også produksjonen. Egentlig siden vi fikk dette såkalte karbonbudsjettet, som viste veldig tydelig at det er en mismatch mellom på en måte, det vi har av reserver av fossil energi og det som er mulig å brenne innenfor et 2- eller 1,5-grads mål, har man fått et sterkere fokus på produksjonssiden. Og mange har påpekt også den økonomiske risikoen som dette her utgjør, det at vi har store selskaper som som har altså verdier basert på bokførte reserver av fossil energi, som kanskje ikke vil kunne utvinnes innenfor en utvikling som forenlig med de overordnede klimamålene. Så det vi gjør i denne rapporten å se på planlagt produksjon av fossil energi, planer og prognoser for fossil energiproduksjon i mange av de største produsentlandene. Den typen tall ikke tilgjengelig for alle, så vi har supplert med prognoser fra IEA og andre tall som tilgjengelige, for å kunne danne oss et på en måte aggregert bilde av produksjonsprognoser fram mot 2030 og 2040. Og da sammenligne dette på samme måte som FNs miljøprogram har pleid å gjøre i Emissions Gap Report, med det forventede forbruket av fossil energi i scenariene som FNs klimapanel har samlet fra mange forskjellige modellgrupper, som viser mulige veier mot et 2-gradersmål og et 1,5-gradersmål. Så det altså veldig parallelt med tilnærmingen i denne Emissions Gap Report, men da med produksjon og forbruk, men da med produksjon av fossil energi og ikke utslipp i fokus. Og resultatet veldig overordnet jo ikke overraskende at på samme måte som vi har visst at vi har et utslippsgap, altså et stort gap mellom planlagte utslipp og en nødvendig bane for å nå klimamålene, så har vi også et stort produksjonsgap, altså en mye større planlagt produksjon av fossil energi enn det som forenlig med en 2- eller 1,5-grads bane. Det som kanskje interessant at gapet mellom altså produksjonsgapet større enn utslippsgapet. Altså det enda større avstand ned til klimamålene hvis du ser på planlagt produksjon av fossil energi enn hvis du ser på klimamålene og dagens klimapolitikk. I 2030 så altså planlagt produksjon her regnet i om til klimagassutslipp omtrent 50% større enn det som forenlig med en 2-graders bane, og dobbelt så stor som det som forenlig med en 1,5-graders bane. Og gapet fortsetter altså å øke da fram mot 2040. Går vi litt mer detaljert inn i tallene, så ser vi jo også at gapet klart størst når det gjelder kull og planlagt kullproduksjon. Og det jo selvfølgelig fordi både i et 2-graders scenario og et 1,5-graders scenario så må produksjon og forbruk av kull falle dramatisk på veldig kort sikt for at det skal være mulig å nå målene. Og det som man kan se her at, som litt interessant, at det ikke all verdens forskjell her på en 2- og en 1,5-graders bane, altså uansett om du sikter mot det mest eller minst radikale på en måte enden av spennet i Parisavtalen, så det veldig kraftig kutt i kull som nødvendig, mens da planlagt produksjon forventes å øke og flate ut litt framover. Så kullproduksjonen altså 150% større i vår analyse enn i en 2-gradersbane allerede i 2030. For olje og gass så ser vi at gapet mye mindre. I 2030 16% og 14%. Men det som litt interessant å merke seg at der hvor da kull flater ut fram mot 2040, så fortsetter gapet å øke for olje og gass til da henholdsvis 43% og 47% for 2 grader i 2040. Mye større for 1,5 grad. For både når det gjelder olje og gass, så er jo da forskjellen
I forbruk mellom en 2-graders bane og en 1,5-graders bane ganske betydelig. Så det selvfølgelig et forbehold som viktig å ta knyttet til disse tallene, og vi veldig klar på at dette er første gang denne rapporten lages. Tanken å oppdatere den årlig og forbedre metodikken etter hvert. Men altså, dette har den viktige forskjellen fra for eksempel de tallene som det internasjonale energibyrået legger fram hvert år, I det at dette baserer seg på offisielle planer og prognoser fra myndigheter I fossilproduserende land. Så det ikke en markedsanalyse, eller en på en måte egen energimarkedsmodell. Og det klart at den typen offisielle planer og prognoser ikke tilgjengelige for alle land, og der de tilgjengelige så kan de ha svakheter. Hvis vi går tilbake I tid og ser på hvordan oljedirektoratet har prognostisert norsk oljeproduksjon, så ser vi at den gjennomgående har vært veldig konservativ, for den har alltid vist et fall litt fram I tid, som så har vært brukt da, som et argument politisk for å øke virksomheten på forskjellige måter, sånn at man har klart å unngå det fallet, ikke sant? Så der underdriver man potensielt litt, mens I andre land så kan man ha politiske forhold som gjør at man får en motsatt effekt, at man kanskje mer optimistisk enn det kan være grunnlag for. Så den typen svakheter finnes I disse tallene, men vi tenker likevel at dette på en måte et uttrykk for hva land planlegger for, ønsker eller ser som mulig og realistisk å gjennomføre av produksjon av kull, olje og gass, og derfor det på en måte viktig å være oppmerksom på, fordi det da kan legge føringer for klimapolitikken. Og det på en måte det to liksom innfallsvinkler til hvorfor det viktig å være oppmerksom på dette produksjonsgapet. Det ene at det å planlegge for en større produksjon enn det som forenlig med klimamålene, kan I neste omgang bidra til å gjøre det vanskelig å nå de målene, altså det kan hindre nødvendig omstilling. Det kan være ulike typer sånne lock-in-effekter det jeg snakker om, at man fortrenger andre næringer og satsinger gjennom offentlige budsjetter, offentlig tilrettelegging, investeringer I infrastruktur, dreies mot disse bransjenes behov, framfor andre typer investeringer som hadde gjort det lettere å nå klimamålene. Det kan også være effekter knyttet til på en måte næringenes politiske makt I en del land, som på en måte vanskeliggjør klimapolitiske tiltak og gjør det vanskeligere å komme ned mot en utslippsbane som forenlig med de overordnede klimamålene. Her jo dette begrepet om det oljeindustrielle kompleks ligger på en måte I bakgrunnen, og jeg synes jo liksom ikke at man skal overdrive det konspiratoriske det. Det var vel Francis Sejersted som kom opp med begrepet, så det han liksom ikke den fremste konspiratorikeren, kanskje. Det viser noe av det som veldig godt kjent fra forskningslitteraturen om på en måte fossilindustriens bånd til politikkutvikling og til på en måte politisk makt I mange deler av verden. Så den andre innfallsvinkelen da dette med økonomisk risiko, som jeg ikke skal si så veldig mye om, men det klart at det veldig åpenbart at hvis du planlegger for en produksjonsutvikling som veldig mye større enn det som I tråd med de overordnede klimamålene, så vil du ende opp med en veldig stor overkapasitet og feilinvesteringer dersom klimapolitikken faktisk strammes inn om man mener alvor etter hvert med å nå målene i Parisavtalen. Og det jo den typen diskusjon som til en viss grad har på en måte skapt debatt I finansmiljøer, som også til en viss grad tenker jeg har skapt debatt I fossilindustrien også. Men det klart at for Norge og for på en måte oss som eiere av Equinor, så jo på en måte begge disse aspektene viktige. Hva gjør man da, når man vet at man har et produksjonsgap, altså en mye større planlagt produksjon enn det som forenlig med klimamålene? Jeg skal ikke si så veldig mye om det, rett og slett fordi det ikke noe som denne rapporten kommer med noe svar på. Det ikke noen enkle og riktige svar på det, det en politisk diskusjon. Men hvis utgangspunktet på en måte at klimapolitikken på et eller annet vis vil redusere produksjonen av fossil energi, og noen ressurser som følge av det vil måtte bli liggende urørt og uutviklet, så kan man på en måte tenke seg ulike tilnærminger til det spørsmålet på en akse mellom en liksom helt markedsstyrt tilnærming og en politisk, en helt politisk styrt tilnærming. Der du på den markedsstyrte siden vil ha det som egentlig har vært Norges dominerende
tilnærming, altså norske myndigheter som den tilnærming til dette spørsmålet, at du på en måte viderefører en klimapolitikk som, med tiltak utelukkende rettet mot etterspørselen. Tidligere klima- og miljøminister Vidar Helgesen sa det veldig sånn tydelig på Twitter en gang, hvor han sa at liksom Norge, det ingen land som gjør mer enn Norge for å undergrave etterspørselen etter olje og gass, eller etter olje, gjennom da elbilpolitikken, var det han snakket om da. Men vi på en måte, vi skal fortsette å produsere så lenge det et marked der. Og det selvfølgelig en tilnærming å tenke, vi går på etterspørselen, og så vil på en måte markedet styre da hvilke ressurser det som utvinnes, og hvilke som vil bli liggende i bakken. Mens du på den helt andre ytterkanten har en, sånn, en tanke om en liksom fullstendig styrt avvikling av fossil energiproduksjon, som det også tas til ordet for fra miljøorganisasjoner, noen politiske aktører. Men så har du på en måte et helt spenn imellom her, ikke sant? Hvor du kan tenke deg da at du primært ser for deg en markedsstyrt tilnærming, men hvor du på en måte går inn og reduserer insentiver til fossil energiproduksjon eller insentiver som kan bidra til overproduksjon per dag. Det kan være snakk om subsidier på produksjonssiden, skatteforhold og den typen ting. Forskjellige typer tiltak for å begrense finansiell risiko ved fossile investeringer, for eksempel knyttet til informasjonskrav og disclosure og sånt. Det har vært konkrete forslag om redusert utvinning gjennom forskjellige typer kompensasjonsordninger, både mer sånn teoretisk på et globalt nivå, har blant annet norske økonomer argumentert for at det kunne vært en modell i klimapolitikken, men også helt konkret har land som Ecuador for eksempel kommet med den typen forslag. Du kan se for deg at du stopper produksjon i enkelte områder, altså en type sånn klimavern der du på en måte der du avgrenser eller setter begrensninger på virksomheten i noen områder der det også andre hensyn som på en måte tilsier at det kan være fornuftig å unngå produksjon. Så rapporten går gjennom en del av disse forslagene og tilnærmingene, men har ikke noen på en måte klare anbefalinger her, men jeg synes det likevel viktig å si og ta med at dette på en måte ikke noen sånn teoretisk øvelse, fordi det gjennomføres mange av denne typen begrensende tiltak på fossil energiproduksjon allerede i dag. Dette ikke fra vår rapport, men fra en helt fersk studie som kom nå for et par uker siden, som identifiserte over 1300 ulike initiativ for å begrense fossil energiproduksjon av klimahensyn i 106 ulike land i løpet av de siste 30 årene, som viser en veldig sånn tydelig vekst i løpet av det siste 10 året i den typen tiltak. Noen land har innført moratorium eller forbud mot ny produksjon, ofte da i kombinasjon av ulike hensyn, altså at klimahensyn kan være en del av det, men at du også har forskjellige typer markedshensyn som støtter opp om det. Noen få land har også meldt inn redusert avhengighet av olje- og gassproduksjon som en del av det de ønsker å oppnå i sitt nasjonalt bestemte bidrag, sin NDC, under Parisavtalen. Og noe av poenget med hvordan Parisavtalen er utformet er jo nettopp at den er veldig bred, den gir rom for landene til å si selv og melde inn selv det de ser på som deres viktige bidrag i klimasammenheng. Og noen da, spesielt olje- og gassavhengige land, har på en måte satt det som en del av sin klimastrategi, at de ønsker å diversifisere økonomien sin og meldt inn det som en del av sitt Paris-mål. Helt avslutningsvis, så er det klart at mange av disse posisjonene på dette kontinuumet som jeg viste, kjenner vi jo igjen fra den norske oljedebatten. Og som sagt, så går ikke denne rapporten inn i det. Hvis vi ser på de tallene som vi legger til grunn for Norge, som vi har hentet fra oljedirektoratet, så viser jo det at, ja, som jeg var inne på, at norsk produksjon vil falle fremover, selv om økningen er jo nok så stor de aller første årene. Og vi går heller ikke inn i den debatten som der om på en måte ulike grunner til at Norge bør eventuelt fortsette å produsere eller stenge ned. Det kan være gode grunner til at det er akkurat Norge eller akkurat Equinor som på en måte bør være de som fortsetter å produsere den oljen og gassen det tross alt er behov for og rom for fremover.
Likevel så vil jeg si at jeg synes det har vært veldig slående I arbeidet med denne sammenstillingen av på en måte data fra ulike store produsentland, og se at det jo helt parallelle argumenter som veldig gjenkjennelige fra den norske debatten, som går igjen I nesten alle de landene vi har sett på. Altså alle land kan selvfølgelig komme opp med gode argumenter for hvorfor det akkurat de som bør levere den oljen og gassen som det behov for fremover. Så det jeg tenker at denne rapporten først og fremst viser at den typen argumenter kan alle ha hver for seg, men hvis du altså legger sammen de planene som ligger der for produksjonen de neste 10-20 årene, så går det ikke opp. Og det på en måte det som må være utgangspunktet når vi skal diskutere hvor vi går I norsk oljepolitikk og med Equinor. Hjertelig takk, Bård. Den rapporten finnes jo på hjemmesiden til Cicero, der kan den lastes ned, og du kommer tilbake til oss senere. Du blir jo her også nå, og folk kan snakke med deg litt etterpå. Takk skal du ha.